Noen er litt tjukkere enn noen andre. Jeg er ikke helt sikker. Det ser litt ut som det er noen som er litt glattere og, hva skal man si, mindre sånn hår. Det er jo grønne da, som jeg kjenner i hvert fall. Den ser litt annerledes ut den her da. Så den er sånn gul-gulaktig. Den grønne var kanskje litt surere? Ja, jeg er enig. Litt bedre enn grønn. Den gule kiwien var litt søtere enn den grønne, men begge to var veldig gode. Denne her er en gul kiwi, og denne her er en grønn. Ja, så skinnet virker litt glattere og nesten litt renere.